Vi skal lage stekt torsk, men vi hadde ikke, fant ikke noe fin stekt torsk, så da fikk vi ta sei i stedet. Men denne retten var enkel torsk. Så skal vi ha bakte poteter, og vi skal ha bakte rotgrønnsaker på grill. Så alt lages på grill. Rens fisk, fjern bein, blant sammen like deler sukker og salt. En halv spiseskje eller noe av hver. Fordel salt og sukkerblandingen over fisken. Og pakk den inn i plast og la den stå en times tid, eller det du har tid til. Pakk store poteter i aluminiumsfolie. To poteter til hver er fint. Kutt selleri, kålrot, gulrot i tjukke staver og legg det i en form. Grillform av noe slag, og ha på salt og pepper og noen gode klatter med smør. Finhakk bladene fra en eller to stilker rosmarin, så du får cirka en spiseskje med finhakket urt. Da har vi rotgrønnsaker, vi har salt og pepper, vi har hakket rosmarin, og vi har en 3-4 klatter med smør. Så setter vi det på grillen over direkte varme for å koke det opp. Potetene har vi lagt på grillen allerede. De skal bakes enten i glørne eller rett ved siden av, eller sånn som det passer, sånn at de blir bakt. Stek potetene i ca. 1,5 time. Sett grønnsaksformen på direkte varme og sett på lokket. Vi lager litt dillsmør til de bakte potetene. Da blander vi noen skiver med smør og finhakket dill. Ha gjerne litt pepper også. Finhakk eller klipp dill og bland med smøret. Resten av dillen sparer vi til grønnsakene. Den skal røres inn i grønnsakene før servering. Rull dillsmøret i plastfolie eller matpapir til en pølse og sett det kaldt i kjøleskap eller eventuelt fryser til servering. Skyll av salt- og sukkerblandingen. Tørk så fisken og krydre med salt. Nei, krydre med pepper. Krydre fisken med tørka fisken først, så den blir fin og tørr. Og krydre med pepper på begge sider. La gjerne potetene få en omgang direkte i glørne. Sett en dryppform på ene siden av grillen. Pensle rista med solsikkeolje. Det gikk fisken på direkte varme i ca. 1-1,5 minutter. Flytt så fisken over på andre siden over dryppformen. På indirekte varme så steker vi den i 5-6 minutter. Den er nesten helt gjennomstekt. Legg potetene over varmen og sett på lokket. Selv den deilige kraften av grønnsakene. Tilsett skall av en halv sitron, saft av en halv sitron, resten av den hakkede dillen og en hel rødløk. Vi ombestemte oss. Vi helte all rødløken oppi grønnsakene og helte all den gode kraften tilbake igjen over grønnsakene. Og så står det på sånn halvveis indirekte varme og koser seg litt sammen med resten av maten.